Norges tredje største by, Stavanger, er byen med flest forskjellige fuglearter. Dette skyldes et varmt klima og byens mange grønne lunger. Dette området, Mosvannet, er bitte litt større enn Vatikanet, som er 440 dekar, men allikevel så er det massevis av fuglearter her. Hele 140 registrerte fuglearter er her, og hele 50 av fuglartene som er her, velger å få barn og hekke her ved Mosvannet. Mosvannet er det mest besøkte friluftsområdet i Stavanger, medregnet til Preikestolen. Akkurat her er det masse stokkender som bader, beiter og håper på brødsmuler da, fra forbipasserende. Det er alltid en viss type fugler i et område av Mosvannet, og en annen type fugler i en annen del av Mosvannet da, så de har alltid bestemte plasser som de er på. Vannet i Mosvannet er stillestående og kan ikke drikkes, men det fungerer veldig fint til bading og vanning av planter. Mosvannet er Stavangers grønne lunge, slik som The Big Apple i New York. Men Mosvannet er unikt med naturmangfoldet, og vil fortsette å være et populært friluftsområde lenge. Den tyngste fuglen i Norge hekker faktisk her hvert år, og det er knopssvanen, som veier opp til 12 kilo. Mange synes det er disse det mest stas å møte på veien rundt Mosvannet. Svaner trives i grunne, næringsrike innsjøer med mye vegetasjon, og faktisk så er det dypeste punktet i Mosvannet bare 3,5 meter. Vanligvis hekker to par knoppsvaner i Mosvannet, ett i nærheten av Andedammen og ett par i områdene inn mot Madlaveien. Så det er alltid et barnekull å se hver sommer i Stavanger. Svanene er majestetiske, hvite hissigpropper, litt sånn som Donald Duck. De er både hissige og selskapelige, en kombo som de egentlig mestrer ganske bra. De lever kun på planter, men de er også veldig glad i brødsmuler når dette blir servert. Det er over 200 knoppsvaner i Stavanger. Fuglene her har hatt et ganske behagelig klima, da det sjeldent har vært nok minusgrader til at vannet fryser til is i Stavanger de siste årene. Det er også et populært turistmål, siden det ligger 2 kilometer unna Stavanger sentrum, og det er mange barneklasser, joggere og turgåere som går forbi for å mate fuglene. Alle svanene overvintrer i Stavanger, men de vil dra til kysten hvis vannet fryser til. Men milde vintre har gjort at svanene ikke trenger å emigrere. De spiser vannplanter og smådyr, men er også veldig glad i brød. Knoppsvaner kan bli svært tamme og komme nærme folk når de tror de kan få brød. De er aggressive fugler også, men hverken nebbet, tennene eller vingene er store eller kraftige nok til å gjøre noe skade. Men det kan være lurt å trekke seg unna når svanene blir sett. De kan angripe mennesker, og svaner med barn fra mai til august kan bli svært aggressive mot folk i nærheten. Før den angriper, gjør den seg som ofte stor og beser mot de som er i nærheten. Det kan være lurt ikke bade med dem da. Småbarn bør passes på, selv om ikke småbarn skjønner faresignalene til svanene. Svaneungene holder seg nærme foreldrene fra de er født til de er voksne. Kullet kan være alt fra 1 til 5 unger eller flere. Disse grå svanene er under 1 år gamle. Knoppsvanen hekker første gang når de er rundt 3 til 4 år gamle. Samholdet mellom par varer vanligvis livet ut.
Svanehanen har en stor, svart knopp på nebbet. Hos hunden er denne knoppen litt mindre. Men dette er svært vanskelig å se. Men vanligvis så kan du skille en hann og en hund når de er et par og har et kull. Da blir det litt lettere å skille dem, fordi hannen vanligvis er større enn hunden. Det er et eventyr om den lille stygge andungen. Det handler om en svanunge som blir klekket i en andegård. Hverken endene eller svanen vet at det er en svane, så den blir behandlet dårlig og blir kalt stygg. Men i slutten av eventyret oppdager svanungen sine artsfrender. De møtes, og svanungen blir lykkelig. Lykkelig slutt, slik som med alle eventyr.